alle sammen, velkommen til en ny video her på vår kanal. I dag er det 19. desember, og vi skal åpne både 18 og 19, for i går så glemte vi det. Ja, det ble litt sent, svart. Det ble sent, ja. Vi ga det ikke helt. 18 først da. Ja, jeg tror nesten 19 først. 18, ikke 8, den 81. Nei, det hadde vært veldig rart. Får du til å dra sånn i ene troen, eller? Ja, ja. Jeg er litt surrete, jeg er litt småtrøtt i dag. Ja, ja. Jeg la meg litt sent i går. Put this thirsty shark in the water, and see what happens. Hva i alle dager er dette for noe? Dette her må vi se nærmere på. Og der ødela jeg kartongen enda en gang. Ja, det gjør ingenting da. Og så klarte du det med en gang. Nei. Ja, det er en haj. Se, det er en haj. Og så er det jo da. Hva skjer da? Vi får leker i julekalenderen. Lag hypotese. Hvis du nå er en forsker, må du lage hypotese. Det er ideer om hva du tror vil skje når du legger hajen i vann. Oi, jeg tror den kommer til å suge opp alt sammen. Lag gjerne tre eller flere og skrive under. Det trenger vi ikke da, men ja. Ok, nå kan du gjøre eksperimentet og legge hajen i vann. Vannet må være kaldt eller romtemperert. Så ta kaldt vann. Ja, bare vent litt alle sammen. Jeg kan vise hajen. Den kjennes litt ut som skum. Den kjennes ut som skum. Her er vann. Er du tørst, haien? Mamma, vi må sette den sånn at alle sammen ser hele. Men det spørs om det tar en liten stund at det skjer noe da. Jeg vet ikke. Whoop. Hva skjer? Kanskje den krymper? Kanskje den krymper. Jeg vet ikke. Vi får åpne nummer den neste da. Nummer 19. Oi, den er glatt. Ja, åpne 19 først da. Og så ser vi hva som skjer underveis. Ok, jeg kan hente posen til 19. Den er rett over der. Sånn, jeg måtte tørke fingeren. Ja, vi vender tilbake til haien om en liten stund. Ja, den kan vi sette. Den er tjokk. Den blir tjokkere. Jeg synes den har blitt kanskje litt mindre. Ja, vi får se. Her har vi fått en pose. En pose? Oi, åh! Jeg tok på den. Jeg tar jo på den. Tegn med varme. Her har du et ark. Legg hånden ditt på arket. Hva skjer? Klarer du å finne en sammenheng mellom hvor lenge du holder på arket og hvilken farge det blir? Legg hånden din på et bord og la den ligge der i minst ett minutt. Så tar du hånden din vekk og legger arket der i stedet. Da kommer det et avtrykk fra hånden din på arket. Det er sånn nyttig hvis man skal tegne sånn rundt hendene dine. Og hva skjer hvis du tar litt vann der du har holdt hånden din på arket? Ja, det gjør jeg ikke. Men det kan du ta litt dråper fra glasset da. Men eksperimentet viser hvordan varme flytter seg. Hånden din er varmere enn arket. Når du legger hånden på arket, blir det varmet opp. Der du la hånden på bordet, blir bordet litt varmere. Akkurat der. Varme flytter seg fra hånd til bord. Oi, wow! Det var litt kult. Alle sammen, se på dette her. Det var litt kult. Kan du prøve å gjøre sånn på bordet også, da? Men da må du ha den der i, hva var det det sto? Minutt, ja, det er kanskje litt lenger å vise. Ja, vi gjør ikke det akkurat nå. Men, alle sammen, nå skal vi prøve å tegne noe. Hva er det jeg tegner nå? Jeg venter, vent litt. Jeg kommer til å ta en liten stund å tegne. Du forsvinner etter hvert også, sånn at du må være litt snart, på en måte. Det er kanskje litt vanskelig å se, men det er et hjerte. Hjertet forsvant. Ja, det forsvant. Vent litt. Hva skjer hvis du tar litt vann der du har lagt hånden? Hvis du tar bare liksom sånn, og så bytter litt grønne vann akkurat der. Åh! Håhå! Det er forsvant! For da blir det svart der. Det blir farge der som man tar. Hvis man holder liksom fingeren over sånn. Bam. Oi, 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 se min hånd er varmere enn din. Akkurat der, for det lå den lenger.
Kanskje. Jeg skjønner bare at jeg hadde varme fingre. Nå skal vi se på haien. Hvordan går det med haien? Den er ganske lik som han var, men ja... Mindre? Større? Jeg vet ikke. Ja, han har blitt ordentlig sånn klisjete. Det var det jeg sa! Åh! Vent litt, jeg vil ta på den. Og klisjete! Wow! Det kjennes som en pels. Og se her. Oh, ja, det kom en sånn herselig. Det kom en sånn herselig greie. Jeg vet ikke, dere kan ikke se det akkurat nå. Ja, se. Se her da, ta på den. Det kom en sånn... Slim! Han løser seg opp. Han løser seg opp. Og da ble han sikkert bitteliten. Alle sammen, vi kommer tilbake. Oi, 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 her var det mye ting som skjedde. Beklager det. Det var jeg som kom borti. Så, vi kommer tilbake i morgen, og så ser vi hvordan den har blitt. Ja. Ha igjen. Å, jeg er skikkelig guffelig på filmen. Ja, men du betaler etterpå. Vi skal ikke drikke det etter vannet, altså. Nei. Hvis vi hører på forskerfabrikken, kan vi jo nesten høre om det er farlig å drikke vannet etterpå. Ja, jeg tror ikke det. Så kan vi gjøre det og smake det smaker. Jeg lurer på hva som skjer hvis man setter et glass med varmt vann oppå det arket. Ja, men nå må du ikke holde over lyden. Nei, jeg gjør ikke det nå. Jeg holder sånn. Yes, ok. Ok, altså vi kommer tilbake i morgen for neste luke, eller nesten pusset av venner. Gå ut av bildet. Det er jeg som skal være i bildet. Linselus. I hvert fall, oss mamma er slutt. Ha det. Å, det er slim på kanten av glasset, se. Ja, det var for at jeg dro det av fingrene mine. Mamma, se. Vis dem. Det er ikke noe del å drikke. Nei. Jeg har litt lyst til å smake på det bare fordi... Nei, det har du vel ikke? Jo, faktisk. Du, nå må vi si ha det ordentlig. Ha det ordentlig. Ha det ordentlig. Ha det.